Han har tatt med seg gitaren og tre gitarkammerater. For Espen Lind er det 10 år siden sist han spilte en konsert i hjembyen. Det er ikke bare Tromsø det er lenge siden jeg har spilt konsert. Det er jo generelt sett over 10 år siden jeg har spilt noen som helst plass i Norge. Så det har bare vært at jeg har brukt tiden min på andre ting. Jeg jobber mye i studio og lagd plater, både med meg selv og med andre. De 4 gitarkammeratene har kommet sammen av ren spilleglede, og Lind håper publikum merker det i kveld. Når musikk blir til på de premissene, når det kun er gjort av overskudd og glede, så tror jeg det smitter over på publikum. Jeg tror vi har det veldig morsomt på scenen, og jeg tror kanskje det smitter over på publikum. Den yngste av de 4 er glad for samarbeidet. Espen er dritflink. Han har lært veldig mye, og han har lært faktisk veldig mye av alle. Så det er kult for meg. Veldig kult. De nye gitarkammeratene er nå på en miniturné i Norge, og Espen Lind tror kveldens konsert blir spesiell. Det er klart, det er jo noe litt ekstra artig å spille i hjembyen, det er det. Helt klart. Så det setter nok en liten spiss på det. Så vi får håpe folk er fornøyd. Det har vært veldig god respons i de andre byene vi har spilt, så vi får håpe at det ikke blir noe mindre bra i Tromsø.